baby. Shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark, baby shark, som har fått 2 milliarder views på YouTube. Det nesten ikke mye streams som Gaute Ormåsen har fått på kjærlighet. Det mer en forelskelse her hjemme i Norge. Gaute, kan ikke du gjøre en norsk versjon av denne her? Da? Med glede, Christian. Med glede. Baby, hi, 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 baby, hi. Vi har jo blitt utfordret av TV2, og jeg tror kanskje en av grunnene er at vi rett og slett, at det var Desta Marie som hadde lyst til å gjøre opp for den gangen hun ikke gikk videre i Idol. Kan det stemme? Kan kanskje det. Kan jeg få prøve nå? Baby shark, du-du-du-du-du-du, baby shark, du-du-du-du-du-du, baby shark, du-du-du-du-du-du, baby shark, baby shark, du-du-du-du-du, baby shark, du-du-du-du-du, baby shark, du-du-du-du-du, baby shark. Og jeg vet hva dere tenker der hjemme. Hva i all verden har denne her med jul å gjøre? Jo, denne sangen forener oss. Den forener oss som en verden. Fra Sør-Korea til Norge. Fra generasjon til generasjon. Og det er jo det julen handler om. Christmas shark, du-du-du-du-du, Christmas shark, du-du-du-du-du, Christmas shark, du-du-du-du-du, Christmas shark, Christmas shark, du-du-du-du-du, Christmas shark, du-du-du-du-du, Christmas shark, du-du-du-du-du, Christmas shark. God jul.